Jeg vet ikke om svaret kom, men da Fridtjof Jacobsen spurte om det var andre I konsernledelsen som hadde fått fornyet den kontrakten, så mente jeg at du svarte for deg selv, men ikke for alle. Det andre I konsernledelsen som har fått fornyet? Nei, jeg svarte på vegne av konsernledelsen. Jeg sa at de som sitter I konsernledelsen I dag, altså de som var der I 2015, har også kontrakter. Så det sånn at disse kontrakten, noen av dem har også forskjellig lengde, så det alle de som var der da, har da kontrakter som stammer fra da. Og så det da mange som har kommet inn senere da, som også har litt sånne kontrakter. Og så sa jeg at så svarte jeg ikke på om de hadde fått fornyelse. Jeg sa at alle de kontraktene der vil jo også da være kontrakter som utgår etter noen tid.